Ja, så i oppgave 4.11d så skal vi prøve å forstå hva andre derivasjonstesten er for noe, hvorfor vi har den, og hva som er den geometriske tolkningen bak dette her. Så anta vi har en kandidat, for eksempel x eller c, for lokalt ekstremalpunkt. Ok, så det er utgangspunktet vårt. Så det var det vi hadde fra oppgave 4.11c, nemlig at vi, da vet vi at df, dx i punktet c, det er 0. Så det er altså, vi vet at det er flatt, men vi vet ikke noe mer. Og nå må vi, så husk nå at selv om når vi ser grafen, så skjønner vi jo om det er et toppunkt eller et bunnpunkt, eller et vendepunkt. Så bestem, må bestemme A, toppunkt, B, et bunnpunkt, eller C, et vendepunkt. Så det er jo først og fremst punkt A og punkt B som andre derivasjonstesten svarer på. Punkt C, da må vi gjøre noe ekstra. Så for å skaffe oss innsikt nå, så må vi anta først at vi har et toppunkt. Så anta at vi har et toppunkt. Ser sånn det her ut. Veldig enkelt toppunkt. Sånn. Så anta at vi vet at det er flatt der, og vi har funnet x lik c ved hjelp av å regne ut kandidatene. En slik kandidat kalles gjerne et kritisk punkt eller et stasjonært punkt. Det er navnet på et sånt punkt. Men anta nå at vi er blinde, så vi egentlig ikke vet at vi er på en topp. Vi kan like godt være på en bunn eller på en sånn hylle. Men hvis vi nå skal være på en topp, hva slags krav må det da, hva slags krav finnes? Vel, hvis vi skal være på en topp, så hvis, så dette her er jo del 1 i andre derivasjonstesten, altså del 1. Hvis x er lik c er et toppunkt, så må. Vel, hva er det med toppunkt som er spesielt? Jo, det som er spesielt er at hvis vi nå tenker stigning her nå, stigningstall rundt toppunktet her nå, så ser du det at hvis vi starter her, så er stigningstallet bratt. Og så blir det mindre og mindre og mindre bratt inntil det er flatt. Og så begynner det å bli negativt, så blir det mindre og mindre og mindre og mindre. Så hvis du tenker her, så ser vi det at stigningstallet synker, sant? Så hvis vi går langs med her, så den deriverte, f-derivert, synker. Og akkurat der vi står, så går det fra å være en økning til å være en minkning. Ikke sant? Så må. F derivert må være, ikke sant? Den må være positiv. For alle x
mindre enn C, sant? Den må være positiv, den må øke, altså det må være en stigning opp. Og så må F-derivert være negativ for alle X større enn C. Så når den kommer forbi C, så må det synke igjen. Når de sier for alle X, så tenker jeg da lokalt. Okay. Hva mener jeg med det? Jo, det er nok at det er bare litt rundt toppen. Det trenger ikke være her. For husk at den grafen her kan jo begynne å gå opp igjen. Så det er jo ikke sånn at den er nødt til å være for absolutt alle X. For alle X lokalt, altså rundt toppen, så må det alltid være først en stigning, så en synkning, minkning. Så den F-deriverte må rett og slett skifte fortegn fra positiv til negativ. Så konklusjonen må skifte fortegn fra pluss til minus. Og nå er det jo sånn at vi har et litt, dette her kravet her med den deriverte er jo sånn at den gjelder for mange situasjoner. Vi har et litt enklere krav som sier det samme, nemlig at f dobbeltderivert i punktet C må være negativ. Så det er det samme. Så den og det her er en og samme ting når den dobbeltderiverte finnes da. Så dette her er litt mer fundamentalt. Dette her er jo da andre derivasjonstesten, men de sier egentlig det samme ting, at hvis den deriverte skifter fortegn fra pluss til minus, så vil den andre deriverte være negativ. Og tilsvarende for et bunnpunkt, men da må vi bytte situasjonen. Da, i stedet for at den stiger, så synker den mot bunnpunktet, og så stiger den etter bunnpunktet. Og dermed så går det fra fortegn fra minus til pluss. Og da er det at den dobbeltderiverte må være større enn null. Så spørsmålet, hva skjer når den dobbeltderiverte er lik null? Ja, da er testen det vi kaller for inconclusive, det vil si da sier ikke testen noe som helst, og da må du kanskje sjekke den deriverte spesifikt. For eksempel, hvis du er i et vendepunkt, så vil jo den deriverte bare fortsette å stige. Hvis vi for eksempel har et vendepunkt, sånn som det her, så hvis vi står akkurat her nå, så ser du at f-derivert her, den er positiv, for vi stiger, men så fortsetter den å stige etterpå også. Er også positiv der. Så for å finne et vendepunkt, så sjekker vi om den deriverte enten stiger, eller den motsatte figuren, at den alltid synker. Det vil si at den ikke skifter fortegn. Så da må vi sjekke noen ulikheter. Helt til slutt, denne situasjonen her, da har vi det vi kaller for en konkav situasjon, ikke sant? En topp er konkav. Så det geometriske bildet her er at vi har at ved et lokalt ekstremalpunkt, så har vi en konkavitet. Og det motsatte ved et bunnpunkt, da er det konveks. Okay. Så det er jo da den geometriske tolkningen bak andre derivasjonstesten.